Nå skal vi møte en fantastisk sanger. En kar som til fulle har fått føle livets oppturer og nedturer. I dag så er han kanskje den aller mest kjente, seriøse sangeren her hjemme i Norge. Vi skal prate med Rein Alexander. Rein, hvordan føles det å bli kalt kanskje den mest kjente, seriøse sangeren i Norge? Og så oppå til så sier jeg at du er fantastisk. Nå ble du glad! Ja, blir jeg kalt det? Ja, så bra da. Det er veldig bra, det er jeg glad for. Nei, takk, jeg tar det som en kompliment, altså. Jeg er jo veldig seriøs når det kommer til mitt virke. Ellers så kan jeg være ganske useriøs. Heldigvis. Det skal vi komme tilbake til. Jeg liker, å leke med livet. Ja, ja. I livet, heter det vel. Mm. Men ja, når jeg kommer til musikk, så er jeg veldig seriøs. Ja, du... Uansett stilsjanger. Liksom det... Ja, for du har jo vært med på Stjernekamp og fått prøvd litt av hvert hiphop, og jeg er litt usikker på om jeg synes du var så veldig fantastisk på det, men det er jo en annen sak. Ja, det er seriøs lek. Ja, det er seriøs lek. Mm. Men fortell litt om bakgrunnen din som sanger, fordi at de fleste så deg jo i Kjempesjansen for 10 år siden faktisk, det har blitt det etter hvert nå, hvor du på en måte hadde gjennombruddet. 2003. Men, ja, det er 12 år siden. Tida går. Mm. Hva er egentlig bakgrunnen din som sanger? Altså, hva har du holdt på med disse årene for å komme dit du er nå? Hoveddelen av den biten er at jeg har en klassisk bakgrunn, pleier jeg å si. Altså klassisk musikk, opera, og studerte da, valgte rett og slett å studere i mange år, i stedet for å tørre å bare gå ut på scenen. Og det kom jo selvfølgelig også av at jeg valgte klassisk musikk som det jeg skulle drive med. Og led sannsynligvis også litt under, selv om jeg alltid har vært glad i slik musikk og oppfostret med den musikken, så ble det, siden du nevner ordet seriøst, så ble jo det omtalt som å drive med noe seriøst. Altså det var seriøs musikk. I dag, når jeg har blitt så gammel som jeg har blitt i dag, så vet jeg at det er bare tull. Men ja, det er stor forskjell på disse, jeg vil kalle det olympiske utøverne, som driver med opera, for eksempel, til et band som øver i garasjen hver torsdag, Og det er et hav imellom, men seriøst, det i forhold til, jeg mener jo at Tom Waits, Bruce Springsteen, Sting, ja, hvem det måtte være, er like seriøse som Pavarotti var, eller altså, det er... Det går kanskje litt på innstillingen til å gjøre det du gjør, og gjøre best mulig utifra de... Han kan ikke gjøre det, han kan gjøre det, han kan ikke gjøre det. Det er, og de går du inn med livet som innsats, og vier livet ditt til et fag, så skal du bli tatt på alvor. Mm. Det er veldig seriøst. Og musikk er jo veldig sånn, kunst er jo veldig sånn, at det er et kjempe sjansespill, og du får ikke en kontrakt å forholde deg til. Du har ingenting å kanskje falle tilbake på. Du har ingen garantier for noen ting. Og så velger du allikevel å vie livet ditt til noe sånt. Så det står det respekt av. Det er veldig seriøst. Ja, for du har på en måte gjort det. Og det er jo ingen tvil om at livet ditt har ikke vært noe dans på roser. Men du har jo en oppvekst hvor du blant annet hadde dysleksi, og da, det var ikke så enkelt å takle som ung gutt på den tida der. Det var jo stemmen din og sølvguttene og det som på en måte ga deg det trøkket å komme her litt videre. Fortell litt om det. Altså, ja, sånn sett så har jeg vært heldig sannsynligvis, for at jeg fant veldig fort en måte eller en ting å satse på som jeg var veldig god på veldig tidlig. Så det har alltid vært en slags sånn redning da, på en eller annen måte. Dette vet jeg at jeg kan.
Og det jo klart at det jo gull når du ganske usikker og dårlig selvtillit fra tidlig av. Kan også legge til at ja, det var ikke lett å vokse opp med det som gutt, men det jo noe du aldri slutter å jobbe med. Nei. Står jo fortsatt på postkontoret og klarer ikke å fylle ut papir. Altså det blir jo alt under press. Sånn, kommer en søt jente bort meg på bussholdeplassen og spør om hva klokka så kan jeg rett og slett se på klokka i et minutt uten å huske hva var det med den lange viseren og den korte viseren. Altså, det sånne begrepsforståelse på den måten, og under press spesielt, så sliter jeg selvfølgelig like mye i dag som da. Mm, mm. Det eneste at i dag så har man lært seg gjennom livet å finne knep på hvordan det liksom, hvordan man kan leve med det, og le av det, og tenke at ja, sånn jeg. Og jeg har jo så mye som bra, og det som jeg flink til, og jeg en bra mann, så du vet hva, jeg... Nå har jeg glemt hvordan den klokka fungerer, ja. Og da kan vi jo le av det. Ja, ikke sant? Og da det bare morsomt. Og... Ja. Men det har ikke alltid vært sånn. Nei, det nettopp det. Så, ja. Så tidligere så var det et stort problem. Da måtte jeg finne på unnskyldninger da når køen bak meg begynte å anure at dette her kom til å ta tid hvis jeg skulle begynne å fylle ut dette skjema. Og jeg spurte masse spørsmål. Da pleide jeg liksom å si, nei, se på... Nei, du vet hva? Jeg har ikke tid til det. Jeg tar med dette skjema, så kommer jeg bare tilbake i morgen, for nå må jeg stikke. Ja, så prøver vi igjen neste dag, ikke sant? Og nei, det alltid mye problemer sånn, altså, ut i, ja. Men altså, du på en måte, det du sier at du har jo alltid vært ekstremt god til å synge. At en vakker stemme. Og ja, jeg synes det. Jo, takk, Og det må jeg få lov til å si, det min oppriktige mening. Og da hvordan klarte du på en måte å hekte deg på det positive da? For det jo det er nettopp det idrettsutøvere gjør. Ja, det er det jeg skal frem til. Altså, de hekter seg på det positive og legger vekk det negative for liksom å komme seg videre og nisjestyre inn mot det de gode på. Jeg tror at jeg alltid har vært så glad i lek og alltid har vært så fantasifull. Og ser så mye rart ved livet og i det meste. Verden har vært så fargerik, så tidlig, og i mitt hode veldig alternativ og rar, og derfor morsom. Og, så jeg tror at jeg egentlig alltid har vært en glad gutte. Mm. Jeg har vært, du var inne på det, at jeg har ikke vært en dans på roser alltid, men jeg ville ikke vært noe av det foruten, for det første. Og dette kan vi snakke mer om, men jeg synes at livet har bare vært morsomt, stort sett hele tiden. Nå vil du ha kaffe med soketter i, men det jo... det er ganske morsomt. Det ikke mange som gjør. Det ikke alle egne soketter. Liksom, de andre var ikke bra nå. Ja, det liker ikke den røde. Nei, ikke sant? Måtte ha den blå. Men det jo faktisk sånn at det ikke hver gang du bare er nøyd med å ta en kaffe. Det var litt ledende spørsmål. Hvor vil han nå? Ja, ikke sant? Hvor vil han nå? Ja. Du har jo vært åpen på det, at du har hatt perioder hvor du har hatt på litt sterkere ting. Tror jeg vet hvor du vil. De fleste journalister som snakker med meg vil dit. Mm. Jeg vil ikke dit, men du kan jo si det. Nei, men det, jeg ser at det er interessant. Mm. Og jeg har levd et spesielt liv. Mm. Vært veldig nysgjerrig. Og har vært borti en god del ting. Jeg vokste opp på Grünerløkka. Den tiden det ikke var så hipt å bo på Grünerløkka. Nå har det jo blitt Greenwich Village av hele greia. På den tiden så var det veldig mye narkotika og alkohol forbundet med det navnet. Så reiser jeg rundt i verden, studerer i mange, mange år. Nye utfordringer, alene. Slet jo, som vi akkurat snakket om, med konsentrasjonsvansker, dyskalkuli, dysleksi, det omfavner jo ganske mye, det begrepet. Sliter en del med sånne ting, er veldig selvkritisk, og ikke alltid hatt så god selvtillit. Store utfordringer i utlandet, og også da som kunstner og musiker i et slags... i en boble som ganske spesiell.
det veldig mye tanker, veldig mye... Altså, lev med hjertet utenpå. Alt veldig sterkt, alt veldig høyt og veldig dypt. Og, og man, man leter etter kontrasten i livet og, og prøver å skal inn i alle mulige slags følelseskategorier og nettopp bruke det til kunsten for at det skal være troverdig. Mm. Og alt dette kombinert med et utrolig press som en som blir dyttet frem og hør på han. Mm. Han god, han et stort talent og forventningspresse og, og da ikke minst til meg selv. Alt dette kombinert gjorde at jeg sannsynligvis var litt for lenge i disse lommene hvor jeg ville kjenne på de mørke tingene i livet. Mm. Og, og det ikke... Altså dette med, altså, denne festen, det skal bare noen timer til, og du våkner, så, så det ikke noen fest som vi alle kjenner til. Du, du våkner og lurer på hva skjedde nå, og hva gjør du? Du står foran speilet på badet, og, alldeles har det jo ikke bra. Og, og for mye av det går jo veldig på, på følelseslivet løs, på hodet løs. Og man kan lett utvikle angst og depresjon og sånne ting. Og, det. Og da, da kan det altså rett og slett bli et, en ond sirkel, og det kan bli for mye av det, og det vanskelig å komme seg ut av det. Men heldigvis så har jeg kommet meg ut av det. Ja, for det jeg veldig... Altså, det noe som... Jeg liker jo på en måte folk som griper fatt i ting, og, og det jo en gang sånn at det bare du og jeg som kan gjøre det med vårt liv. Det ingen andre som kan gjøre det. Hvordan klarte du å snu det? Hvordan klarte du å bli, bli den du nå åpen? Ærlig og ikke minst smilende. Ja. Ja, nei, men jeg tror altså, jeg har jo bare vært den samme hele tiden, men, men finner så mye glede i livet og har alltid gjort det, at jeg vet hva som rett og galt, jeg vet hva, jeg vet at man har options hele veien, og, og det å bruke venner og familie og musikk ikke minst til å, å bli inspirert til å sånn, nei, nå er det nok. Det har for meg egentlig falt seg ganske lett, men og kanskje først og fremst som du nevner, at jeg har vært alltid en veldig åpen person. Jeg snakker rett ut og åpner meg for folk jeg ikke kjenner og synes at det helt greit da. Jeg synes at vi bare en liten koselig familie her på jorda og en liten gjeng med folk på en bitteliten planet. Så vi stort sett like alle sammen, og alle har et godt hjerte, og alle har en mor som glad igjen, og det der, vi har det samme utgangspunktet alle sammen. Og så jeg stoler på mennesker, og, og det har gjort at jeg lett har funnet gleden og inspirasjon til å bare sånn reise meg igjen. Da. Og det vil jeg jo si. Altså, nå du jo en av kanskje de aller mest brukte artistene, for du ynder jo ikke allerede selv artist. Ja, jeg må nesten gjøre det, men jeg kaller meg først og fremst sanger. Ja. Det gjør jeg. Men jeg hashtagger meg selv, så skriver jeg Rein Alexander Singer Artist. Jeg gjør det. Ja, ikke sant? Du har, men, du har masse å gjøre. Men ja, jeg har mer enn noen gang. Og det ganske utrolig. Nå jeg 43 år, og jeg har mer å gjøre enn jeg har hatt noen gang. Og, og takker dessverre nei til veldig mye jobb. Men det og dessverre da, fordi at jeg skulle ønsket at jeg hadde tid, men, men ja, jeg har veldig mye jobb. Hva er det du elsker med sangen? Åh. Hva er det du gir deg? Du er den første som har spurt meg om det, noen gang. Så bra. Hva gir det meg? Hva, ja, nettopp. For, altså, det... Det jeg vet nesten ikke hva jeg skal svare. Altså, musikken, sang meg. Jeg det. Jeg lever det, jeg ånder det. Det alt ved meg sang. Husker jeg har prøvd å gjøre veldig mange ting i mitt liv for å komme unna sang. Men jeg har aldri klart det. Altså, jeg har jobbet... Du har vært i sikkerhetsbransjen, har jeg fått med meg? Det har jeg gjort. Ja. Jeg har jobbet i Barentshavet som fisker. Men selv der oppe altså, så kastet de fileteringskniver etter meg, for at nå må han slutte å synge. Liksom. Og da var vi 12 meter bølger nedi
i fabrikken der på en tråler oppe i Barentshavet ja. og jeg ville ikke slutte å synge, så det liksom bare sang jeg ja, det meg. Uten det så kan jeg ikke leve og puste. Jeg hører det i alt. Satt og mora meg i stav et intervall av to nede på Majorstua-krysset som tuta på hverandre og så, det jo intervallet, så det jo den, altså en låt av Mozart, liksom det musikk rundt meg hele tiden, og hvordan folk snakker musikk for meg. Dialekter og språk og alt blir sang og musikk for meg. Har du alltid vært sånn? Ja, og det det som det derfor jeg ikke klarer å svare ordentlig på spørsmålet, fordi jeg har alltid bare, liksom, sang og musikk har alltid vært der. Nå har jeg jo hatt altså en mor og en far som har vært veldig opptatt av musikk, spesielt opptatt av musikk, og så spiller mange instrumenter og synger. Og det har også resten av slekta gjort, alltid. Og da får du det inn med morsmjelka, da. Du smiler med hele kroppen når du snakker om det. Helt merkelig å se på. Ja, akkurat. Nei, musikk er bare uten det, så jeg får ikke puste. Jeg kan ikke se for meg en... Nei, det finnes ikke. Nei. Hvis du ikke får puste i påsken, så kommer jo Røde Kors, og du får hjelp på det. Men de har fått hjelp av før, ja. Ja, det kan du kanskje fortelle om. For da, nå går det meg en ledetron over, ja, så jeg ikke fikk med meg her. Nei, mange veldig, veldig, veldig hyggelige situasjoner jeg har hatt med Røde Kors. Ja. Som av de veldig positive tingene, det beste nyttårsaften jeg har hatt noen gang, var jo uten rus i det hele tatt. Mm. Uten den der, å sitte i baksetet på en drosje på vei til en eller annen fest, og klokka 12:03, og du liksom småfull. Dette den beste nyttårsaften jeg har hatt, og det var millenniumsnatta. Mm. Da vi gikk inn i år 2000, og det var i Ørsta med søskenbarna mine, og dra da på snøskuter opp på en fjelltopp og se ut over hele Ørsta, og kommer da opp dit, og der var Røde Kors og hadde bål, og alle var edru, og det var fantastisk. Sånn møtte jeg år 2000. Sang du da? Det gjorde jeg faktisk, så vidt det var. Mm. Men det var... Ja, så den første liksom voksne nyttårsaften jeg har hatt uten alkohol og champagne og sånn, jeg synes det var den beste nyttårsaften jeg har hatt. Mm. Ellers så har det jo hjulpet meg i bakken. Jeg var i Val Thorens på slalomferie i Frankrike, og residente på i pulk og sykehus i et par dager, og fikk et skikkelig stygt fall i bakkene der. Nei, Røde Kors altså. For en organisasjon, for en fantastisk gjeng. Du har julekonserter, synger i kirker. Nå er det påske, og disse høytidene handler om en person, nemlig Jesus. Mm. Hva slags forhold har du til han? Ja. Jeg har et veldig godt forhold til han. Det kan jeg bare si med en gang. Og jeg er jo... Jeg er jo oppfostret med en god, vanlig folketro, som de fleste av oss, mm. i hvert fall min generasjon, og før det. Søndagsskole og konfirmasjon, selvvalgt, og har alltid sunget i kirken fra jeg var... liten, og ikke minst Sølvguttene i 5 år. Og nå sa jeg folketro i sted. Jeg tror ordet jeg lette etter var barnetro. Mm. Men betyr det at du tror på et liv etter døden? Ja, det gjør jeg. Mm. Men sannsynligvis annerledes enn så jeg tror at det må bli et eget program, altså. Fordi det har vi ikke tid til, men vi kan si litt om det. Ja. For jeg har veldig godt forhold til døden. Døden har jeg veldig fint forhold til. Mm-hmm.
Og enda bedre forhold til livet, da. Ja, ja, ikke sant? men jeg har et veldig godt forhold til kirken og alt den har gitt meg. Og, og da er det jo, må jeg jo takke Jesus, selvfølgelig. Og feirer han hvert år, og er stolt av det. Og reiser rundt med det budskapet, gjør det. Men jeg har nok med min fantasi og mitt liv og alt jeg har fått oppleve og alle samtalene jeg har hatt med alle typer mennesker, så har jeg også veldig mange filosofier og tanker rundt hva alt dette er for noe. Hva som er menneskeskapt og hva som er fra universet og Gud og hva alt dette er for noe. Det er ting jeg bruker veldig mye tid på å tenke på og snakke om med mine nærmeste. Jeg blir aldri lei av det. Jeg er veldig, veldig full av spørsmål og elsker å komme opp med, i mitt fargerike hode, komme opp med tanker og ideer og filosofi rundt det. Det er noe av det mest spennende som finnes, bortsett fra musikk. Men så ligger det jo også da veldig mye musikken der. Jeg er veldig glad også i, spesielt glad i sakralmusikk, altså kirkemusikk. Du takker Jesus. Jeg takker deg for at du tok deg tid til å prate med oss. Tusen takk. Jo, takk. Du takker Jesus, jeg takker deg.